Det bare meg, Mathias. Det bare meg, Robin. Og hjertelig velkommen tilbake til Bjerkeveien 12, en motivasjonspodcast, episode 23 i sesong 5, En stjerne er født, del 2. Og jeg vil bare starte med å beklage at jeg var helt borte sist. Månen går litt i sur for meg. Det var selvfølgelig ikke siste episode den måneden. Det var jo første episode den måneden. Ja. Så det beklager jeg på det dypeste. Og så må vi nevne at i morgen har godeste Sven Nordin bursdag. Ja, det passer jo da at dette er episode som handler mye om Sven Nordin. Yes, og han blir 67. Jep, men vi hadde jo enda bedre når, det var Nils sin bursdag. Ja. Og Sven Nordin hadde bursdag. Ja, i fjor, ja. Ja, det var helt vilt hvordan det gikk. Så det passet perfekt, liksom. Yes. Men det ble, sånn ble det ikke denne gangen, men nesten Nei, da. Så nesten. Gratulerer på forskudd, sønn og din. Gratulerer. Og med det kan vi gå inn i episoden, for igjen på likt bytter Carl og Nils avisen. Carl spør om Henry vet hvordan det går med Nils. Nils, han er ferdig og lei seg for det med buktalingen. Henry. Henry finner bøtta med klor. Carl forteller det med blusene. Henry spør om han hadde mye klor i vannet. Nei. Vann? Hvilken vann? Han er så dum. Ja, for han har brukt ren klor, så han har kloret i stykker blusene til Målfrid. Og Carl gruer seg til hva Målfrid sier. Målfrid blir sint og går i lommeboken hans, og Carl ber henne om ikke å ta alt. Inn kommer Nils i strålende humør. Han lager frokost, og Henry forteller om blusen, og han bare, når skal du slutte å, nei, når skal du lære at du må slutte å gå i dameklær? Nils forteller at han har nye planer på gang. Han skal prøve å komme seg inn i kirkekoret. Carl sier at det skal han ikke gjøre. Ja, altså, å herre min Gud, hva kan jeg lette gå? Ja, de synger sikkert det nå. Ja. Men Nils vil være med, både for å være med Trine, men også for å synge. Så synger han Kumbaya. Kumbaya, my lord. Kumbaya. Telefonen ringer, og Nils fortsetter å synge. Kumbaya, svarer, my lord. Og i telefonen er det Iversen Kumbaya. Til Henry. Henry fortsetter Kumbaya, å snakke i telefonen. Og Nils henter gitaren Kumbaya. Og stopper faen ikke med Kumbaya. Oh, Kumbaya, ja. My lord. Kumbaya. Og Carl brøler i telefonen. Yes. Trine hjelper Nils senere med opptaksprøven. Hun sier at korsjefen er en skikkelig streng gammel jomfru som ikke må spøkes med. Og de øver på mange av sangene sammen. Begge to synger De nære ting, som er egentlig en veldig fin sang. Yes, det er som vi glemmer de nære ting. Ja, eller hva sånn det. Det er som du aldri en time har fred. Du lengter bestandig til et annet sted. Ja, det er en veldig, en utrolig fin sang. Og det er veldig fint å høre på, faktisk. Nils og Trine synger egentlig jævlig bra i lag. Henry kommer ned og er overrasket at det er Nils som sang. Henry forteller at han har fått seg jobb som fotomodell for et klesfirma. Ja, det er så, jeg elsker den sekvensen der. Ja, fotomodell, vi kommer i sånn. Liksom, når jeg legde en reklamefilm på Motivaste, så brukte jeg blant annet den sekvensen med Henry som fotomodell. Ja. Nils og Trine går til korprøven. Vi får se montasje av Henry på fotoshoot, og han koser seg med to snertende damer. Ja, der. Han hadde som plomme og egge. Det har han. Det er det skikkelig... Jeg fikk jo beskreve ord veldig sånn godt. Hvorfor det heter liksom, plomm og egg er et veldig rart uttrykk. Hvorfor skal det sånn så bra være plomm og egg? Men da er plomm og egg der den skal bli, og den på riktig vei mot å bli en kylling. Egg har ikke knust, eller blitt spist, eller noe sånt. Ja, okay. Så derfor, du har sånn plomm og egg. Det var dagens fun fact. Jep. Hos Carl og gjengen er Elna på besøk. Hun synes det er en stor dag.
Tenk å se sin egen sønn debutere som korsanger. Hun synes det er eventyrlig, og hun forteller at det har ikke alltid vært lett å være moren til Nils. Nils er nervøs, for han har vært så jævlig lenge på dass. Han holder på å drite på meg. Ja. Elna drømmer seg bort om TV-intervjuer, at hun er manager, og den er om at Nils rådriter på seg. Ja. Under konserten er hele gjengen der og ser på. Nils har ikke begynt å synge enda, og Elna ser Trine og Nils bak teppet. Han er fremdeles pissnervøs. Nils og Trine kommer ut og de skal synge. De synger sammen. Det er kjempefint, og Elna svimer av fordi det er så bra. Under neste sang tar Nils det litt for langt og kommer inn som Elvis i drakten og skriker «Come and kiss me tonight!» «Come on, baby! Come on, kiss me tonight! Oh, yeah!» Carl blir flau og forlater salen. Hjemme diskuterer Henry med Carl og Målfrid at han visste at Nils ville drite seg ut. Elna, Nils og Trine kommer hjem. Trine er sint på Nils. Nils skal angivelig ha bannet i kirken, men Elna er allikevel stolt. Nils skal slutte å synge. Han skal gjøre det han kan, og det er ta opp buktaling igjen, før han drar opp nasse fra bak sofaen. Mm-mm. Ah. Den jævla støgge isen. Hva er det for noe? Dæven. Jeg skjønner ingenting. Ja, der. Nå fikk du to stykker, men det får gå bra. Dæven, det hadde jeg glemt. For du skjønner, jeg kom til skade for å misfarge noen av de hvite blusene til Moff og Alfred. Så jeg skal klore de hvite igjen da. Åja! Vel, brukte du mye klor i vannet da, eller? Vannet? Hvilket vann? Du brukte bare klor. De er helt hvite, den. Det som er en av de, i alle fall. Ja. Og så har ikke Målfred allerede tatt penger for å erstatte blus og Karl og Ødla. Da, jo, 2000. Ja. Og så tar hun liksom... Enda mer. Ja, så hun tar seg mye fett betalt, hun. Fett i grisen, og... Hallo, hvordan står det til? Bare bra, hei på deg. Hei på deg, Ludvigsen Iversen. Nei, det er ikke fulle fest her. Ja. Hei på deg, Ludvigsen. Ja. Ja. Hun er ikke bare striks, tror hun er gammel og fru, altså. Så er innkjøring forbudt, hun. Ja. Altså, hva er det du heter nå igjen? Frøken Reim. Hun ser ikke sånn ut. En kraftig plugg. Ja, det hadde han noe. Og så hadde du åpnet hans sinn for de skjønne muser. Ja, han er helt vild etter de. Ja. Altså, hvor er Nils? Han har vel dritig på seg? Jeg har snakket med dirigenten, jeg. Du har det, ja. Ja, da ser vi ikke Nils i dag. Nå kommer han. Gud! Nei, ikke roper han, for han kom i alle fall ikke. Nei. Nei, men kanskje han gjør det. Ja, kanskje han gjør det. Hva har du gitt Seiman til? Jeg har gitt den til Nilsegutt. Jep, det blir bursdagsgavet til Nilsegutt fra begge oss. Oi, men det er fortjent. Det er fortjent. Og jeg har lagt meg på nier her også. Du har det. Ja, jeg har gjort som i går, eller ikke går med i forrige episode, og gitt en åtter. Men ja. Da blir det som sagt ni. Jep. Jeg synes den her er hakke bedre. Ja, kanskje. Ja. Kanskje. Her har de gjort del 2 på riktig måte. Det gjorde de ikke i... Hevnens engler. Hevnens engler flyr på torsdag. Ja. Mm. Og da var det en nyere rett og slett til episoden i dag da.
Det var det. Jau. Takk for at du hørte på oss, enten om du hørte på oss på Spotify, iTunes, YouTube, hvor enn du liker å høre på podcast. Ta og sjekk ut linkene i beskrivelsen, spesielt discord.nordremedia.no. For der kan du snakke med oss to som sitter her, og hundrevis av flotte andre gartoverlever. Du kan spille med oss, chatte med oss. Kanskje du kan finne en ny venn du kan dele dine felles interesser med i introduksjonsrummet vårt, eller bare prate generelt skitprat i hovedchatrummet vårt. Og hvis du har vært på innspilling, kjenner noen som har vært på innspilling, som kanskje har en historie, noen bilder, videoer, whatever, send det til oss på bjerkeveien@nordremedia.no. Og jeg er Enda Mathias. Og jeg er Enda Robin. Og dette har vært Bjerkeveien 12. Introen og outroen er laget av Reg Sebastian, og brukes i henhold til god skikk og sitatrett.